Hei, navnet mitt Line Hovde Jacobsen. Jeg har jobbet som frisør nå I cirka 20 år, kanskje litt mer, og sterkt lidenskapelig interessert I yrket mitt. Jeg har drevet på masse med konkurransefrisering, og står nå og bruker mye tid på å føne lange hår. Det jeg merket da, at det krever mye mer av styrke I skuldre og nakke. Jeg opplevde for noen år siden å bli sykmeldt, langtidssykmeldt, på grunn av kronisk hodepine. Og det så ut til at jeg måtte slutte jobben min som frisør. Jeg jo lidenskapelig interessert I det her, kunne ikke se for meg noe annet jeg skulle bli. Så det var ganske tungt og trasig. Men så en dag så kom Vigdis innom salongen og presenterte Dual Air for meg. Som rett og slett ble vendepunktet mitt I forhold til det å kan stå I jobben min I mange år fremover. og så skriker vi litt igjen. så tusen takk, Vigdis, for at du kom innom på salongen den dagen og visste meg hvordan jeg skulle jobbe med Dual Air. Det tok litt tid før jeg lærte meg det, men Gud, jeg veldig glad for at jeg investerte I den tida. Og brukt de dagene ved å endre mønstret I hvordan det jeg jobber. Nå jeg helt fri for hodepine, og har vært det siden jeg begynte med Dual Air. Så tusen takk.